Ok, så i dag så har jeg faktisk en video i samarbeid med Escada. Det deres helt nye parfyme som heter Escada Fiesta Cardiosa. Jeg vet ikke hvordan man sier det, for jeg er ikke spansk eller hva det er. I hvert fall så passet det meg veldig bra å ha en kul med i tuba med litt grann sommerdekorasjon. Jeg vet, det er egentlig kjempestykt dekorert, men denne videoen er i samarbeid med Escada. Og herregud, parfymen deres ser kanskje allerede at jeg har brukt en del av parfymen, for den er jo helt full, og jeg har brukt galt så mye, fordi det lukter liksom, det er vanskelig å beskrive, men det lukter liksom sommer. Sånn trist, søtt, skala sommer liksom. En av grunnen til at jeg lager denne videoen, eller liksom for å få frem denne skala, er at de har et godt. Nå ble det veldig lite skum her. Det er det at de har en konkurranse, hvor du kan vide både body lotion, parfymen, så klart. Det jeg sier er det beste. Og et par jeg greier å si Polaroid. Altså, sånn begynner man å ta bilder av, nei, kamera som man tar bilder av, så kommer det ut et bilde på en måte, om det gir mening. Hvertfall, jeg har sånn kamera selv, og det er ekstremt bra. Jeg elsker det, så alle partiene som kan bli hjemme til deg. Så det du må gjøre, det er å dra inn den nærmeste parfymeri, og parfymeri og lukte på parfymen. Du må dra inn og lukte på den da. Og så må du liksom ta, altså konkurranse går ut på at du skal ta et Instagram-bilde, hvor du liksom tar bilde av noe som minner deg om lukten av parfymen, og så skal du hashtagge Escada ACA og navnet på parfymen som heter hashtag Escada Fiesta Cariosa. Nå kan vi egentlig bare hoppe rett inn i Q&A-en, for det er veldig viktig å få svar på spørsmål. Det som er litt lettest er at jeg spurte dere, for liksom, ok, jeg spurte, nå skal jeg pinne det bildet, og så skal vi se hvor lenge det er siden jeg spurte dere, for det her er sykt lenge siden, og jeg har fortsatt ikke noe filmet. Det var 1. mars, som da er rundt 2-3 måneder siden snart. Men her sitter vi. Så det er 2000 spørsmål, så jeg skal bare blå opp og så ta de jeg egentlig har lyst til å svare på, for det er mange spørsmål jeg vil unngå å svare på, og så er det mange spørsmål som ikke egner seg. Og så har jeg også noen spørsmål som kommer opp fra før. Har du hatt veldig langt hår før? Ok, det er veldig vanskelig å vise nå, men jeg hadde greit hår under. Liksom, en gang så hadde jeg rett før navaren min, og det var liksom det lengste jeg nå har hatt, og jeg skulle ønske jeg hadde så langt hår nå, for nå prøver jeg faktisk å spare ut en del av håret mitt. Jeg vet ikke, jeg har litt lyst til å liksom ha langt hår igjen. Da tar jeg litt iPads i sammenhengen. Hva skulle du ønske du hadde gjort som ikke du gjorde? Ok, det er veldig vanskelig å svare på, for jeg har ikke noe akkurat så veldig svar på det, akkurat noe sånn konkret, men målet har vært sånne situasjoner hvor man liksom egentlig har lyst til å gjøre det, men tør ikke. Liksom sånn spørre på en gutt på barneskolen, opp i strikk, sånne type ting, men jeg finner liksom ikke på noe akkurat noe jeg hadde med andre gjort som jeg har angret på at jeg ikke gjorde. I hvert fall inn i øya. Veldig bra spørsmål. Hvilket press følte du mest på ungdomsskolen? Og det var mange press, eller liksom sånn. Jeg følte veldig press på å være populær, være godt likt. Det har vi så snakket mye om før, men jeg var veldig opptatt av at liksom folk skulle like meg, som liksom at de eldre skulle like meg. Jeg følte veldig kroppspress, noe jeg enda følte, men det blir mye bedre, og jeg føler allerede at dette er kroppspresset har gått ned i. Fordi jeg har lært liksom ikke sånn jeg ser ut. Jeg følte også veldig mye sånn press på egentlig det ser bra ut, å være godt lik, liksom alt det der, å være en perfekt person. Ja, det gikk veldig gru på meg, og det gikk veldig dårlig etter hvert, for jeg ble veldig sliten av det. Og jeg snakket om dette før, og det er min usikkerhetsvideo, og det er masse shit der, deep shit, som dere burde se. Hvordan synes du at du virker selv, altså hvordan jeg selv synes jeg virker som en forbilde? Ok, det er veldig rart å svare på grunn av det er meg selv, og det er noe jeg må pressere på en måte. Men jeg føler at jeg selv virker som, jeg vil selv si at jeg er et bra forbilde, og det er kanskje litt teit å si om seg selv. Jeg gjør veldig mye for forlagene, jeg prøver veldig mye å takke dem, få dem til å være involvert. Når jeg møter dem, så er jeg alltid glad og vil alltid ta bilde med dem. Jeg sier aldri nei, med mindre jeg har super dårlig tid om å rekke et eller annet, liksom. Dra seg en tog, som jeg har betalt for. Jeg vil si at jeg hjelper dem, kanskje ikke direkte med egne meldinger. Det er veldig sjeldent jeg gjør, på grunn av hvis jeg selv setter meg inn i andres psykiske problemer, så kan det bli
på meg også. Men jeg får lov til å hjelpe folk gjennom videoene mine, fordi jeg deler erfaringer, og jeg deler mine tanker og ting jeg har opplevd. Så jeg vet ikke, jeg føler at det er et godt forbilde, i og med at jeg holder alkohol og alt sånt der som jeg er lovlig til å gjøre, men jeg holder unna kanalen, for jeg tar hensyn til mine følgere. Og det er selvfølgelig mye jeg skulle ønske jeg kunne gjort, selv om jeg har yngre følgere, men det velger jeg ikke å gjøre på grunn av. Helt på grunn av at jeg tar hensyn, og jeg vil ikke være et dårlig forbilde. Jeg vil ikke gi mine følgere et syn på meg som de synes er ekkelt på grunn av for eksempel alkohol, sånne type ting, eller snakke om mer seksuelle ting, som mer voksenhumor, og det holder meg nesten. Hold meg en god blanding, men jeg må jo gjøre for det litt. Konfirmerte du deg borgerlig eller kristelig? Jeg konfirmerte meg kristelig, og jeg er kristen. Og en liten hemmelighet som dere kan vite er at jeg faktisk ber noen ganger når jeg trenger styrke til noe. For eksempel si, når jeg hadde oppkjøring så var jeg til Gud dagen før, eller kvelden før, og egentlig samme dagen. Jeg har bedt om å få styrke liksom, til å fullføre en prøve, gå bra, prestere bra, sånne type ting. Det har fungert, så det er helt sinnssykt. Det har fungert faktisk, så å si, alle gangene. Jeg vet ikke, jeg tror på Gud, men på en måte ikke. Det er litt sånn shady. Jeg vil ikke gå noe mer inn på det. Har du vært lykkelig hele ditt liv? Jeg har hatt hittil et veldig bra liv, som har bestått av veldig mange oppturer og en del, eller noen nedturer. Disse nedturene har egentlig fått meg til å innse hvor heldig jeg er, og på en måte innsett hvor mye jeg skal sette pris på ting. Om jeg da har lært av de nedturene, om jeg har fått nye venner, om jeg finner ut på en måte de ekte verdiene i livet mitt. Dette blir veldig vanskelig og komplisert å høre på, men altså, herregud, når vi tar klart seg her voksen, jeg vet ikke. Jeg har ikke hatt et lykkelig liv, fordi lykkelig liv, det består jo at du har et jækla bra liv hele tiden. Man er ungdom, man går gjennom shitty perioder. Et bra liv hittil, det kan jeg si. Har du ikke dårlig følelse når du får masse merkeklær og andre? Ja, du vet. Nei, jeg vet egentlig ikke helt. At jeg får en dårlig følelse når jeg får masse merkeklær og andre. Ja, du vet. Det kanskje betyr om jeg ikke får dårlig samvittighet når jeg får masse merkeklær gratis. Og helt ærlig så får jeg ikke dårlig samvittighet, eller på noen måte dårlig samvittighet for at jeg får lønna mi i da klær og penger og sånne type ting. For det her jobber jeg kjempehardt for, og en del av jobben min er å vise klær og få klær. Og de klærne jeg får er jo til min egen glede og til deres fornøyelse å se på. Og til dere som ikke visste det, som jeg snakket veldig mange ganger før, så gir jeg bort klær til Fretex og andre foreninger veldig ofte. Jeg rydder i hvert fall opp en måte til hver tredje måned til hvertfall klærskapet mitt, og tar klær som jeg ikke bruker lenger, og legger igjen så plutselig og gir til Fretex og sånne type ting, eller familier slipper jeg også, som kanskje familien min kjenner noen som har dårlig råd, eller er fattig og sånne type ting. Så nei, jeg har langt ifra dårlig samvittighet, fordi at jeg får klær, fordi mine gamle klær går til en veldig god sak. Ok, liker du sushi? Jeg elsker sushi, og fy søren, det er noe av det beste jeg vet. Åh, denne var bra. Uansett hvor mørkt livet er, så er det alltid lys i kjøleskapet. Word. Hvis du kunne bytte av navn, hva ville du bytte av til? Tror du ville vært noe sånn Andrea, Angelica, sånne type A-navn, som på en måte er litt uvant til Norge også. Så Andrea og Angelica er langt fra uvant til Norge, men liksom sånn amerikanske navn. Hvem av dine YouTube-videoer er du mest fornøyd med? Så det er sykt vanskelig å svare på, fordi det er mange sånn, altså, jeg vet ikke, for videoene dine forandrer seg hele tiden. Noen ganger er det bra videoer, andre ganger er det dårlige perioder, da. På en måte, dere ser ikke bare videoene mine, dere ser på en måte hvilket humør jeg er i. Og nå er jeg veldig sliten, som dere kanskje merker, fordi jeg har eksamen på onsdag, da er det mandag. Jeg vet ikke, egentlig, kanskje kleine situasjoner på skolen, eller jakten på kjærligheten på kontoret din, fordi den var jeg veldig fornøyd med. Så er det spørsmålet jeg har fått sykt masse, eller jeg har fått sykt masse nå, er det hvorfor Paradise Petter var med meg her om dagen. Og jeg vet ikke, vi er begge offentlige personer, så vi bare ble kjent på en måte. Og så har vi egentlig bare finnet på ting, fordi vi synes hverandre er lettis. Nå er jeg bare en vanlig person, og jeg er også en vanlig person. Så jeg ser ikke noen grunn til at vi kan være venner. Vi kødder og har det kult da, gutter kødder. Det er veldig mange som spør om jeg er single, og om hva som skjedde med forrige forholdet mitt. Ja, jeg er single, og det ble jeg også i februar. Så det er en god stund siden nå, og jeg får fortsatt daglige spørsmål om det. Det er derfor jeg egentlig er grunn til å ta opp i denne videoen, på grunn av jeg er veldig lei av både spørsmålet. Men ja, det er slutt, og grunnen til det er egentlig ingen grunn til å ha meg med.
det ble bare sånn, og vi avslutta på en fin måte. Da ikke skjedde noe, ingen har vært utro på noe og sånne ting. Men nei, vi avslutta veldig bra, vi er veldig gode venner nå. Det er egentlig bare det at jeg vil at dere skal slutte å spørre, for nå er jeg veldig lei av å få det spørsmålet. Jeg har det veldig, veldig, veldig bra, så til dere som lurer så har jeg det veldig bra, og ja, jeg vet ikke, jeg synes det er ganske chill, jeg har jo kattene mine, så... Best med å være jente, det vet jeg egentlig ikke helt, for jeg er en gutt i huet. Jeg har en del guttvenner, og det er veldig deilig på grunn av at det er ikke det samme drama og greiene der med jenter. Ikke at jeg har så mye drama med jentene mine, men liksom aldri pusset tenna på et år, eller aldri dusje på et år. Jeg tror jeg måtte ta et aldri dusje på et år for å kunne bruke våtservietter. Men jeg kan faktisk ikke puste tennene med noen. Har du googlet deg selv? Jeg har gjort det for en god stund siden, men jeg tenkte egentlig å gjøre det på en video, fordi det er helt lettig å se på egentlig. Så, men da tror jeg egentlig jeg må avslutte videoen her. Det var veldig mange spørsmål, og jeg tror jeg tok det var veldig vanskelig å finne spørsmål jeg ikke har svart på før. Så tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra. Oi, der rapet jeg. Ha det bra.